alle sammen, velkommen til Pokémon Go. Det er en stund siden nå jeg hører og går opp til Nordic Screen. Jeg har jo fått meg som Pokémon Plus, så jeg må ta og deaktivere den ettersom så får ikke jeg da tatt Pokéstoppene. Uansett, som dere ser så har jeg på hette, så det er ekstremt kaldt ute i dag. Det har jo kommet litt forskjellige oppdateringer. Du har jo blant annet det der og du kan se Pokémonet nå. Hvis du da trykker på Pokémonet, så kan du se for eksempel hvor denne Gleferien er. Så hvis du trykker på den slik, så vil du se at den er bak oss. Det vil si at den var bak på det Pokéstoppet som var der. Det er en ganske kul funksjon, synes jeg. Jeg liker den litt grann. Jeg må innrømme at jeg ikke liker den så godt. Litt på grunn av at jeg liker egentlig å lete etter Pokémonet. Hvis du ser, Magikarpen er borte på andre siden av elven. Men det spåner jo opp en Pidgey. Og Pidgey er i 303 CP. Så det er jo innenfor det. Og hva skal vi si da? Jeg kan si sånn at når generasjon 2 kommer ut, så skal jeg prøve å laste opp daglig Pokémon Go-videoer. Det blir veldig gøy. 10 XP, 103. Nei, vi kan ta bare transføre den. Og det har kommet en annen oppdatering også. Det er at du kan nå ta og transføre flere Pokémon om gangen. Si at jeg vil ha de to her da. Så kan jeg holde inne den. Kom igjen. Sånn. Der får jeg ikke lov. Ikke. Nei, her er det på grunn av tørtshanske i dag. Kom igjen da. Jeg tror ikke jeg får lov. Skal jeg prøve med den andre fingeren. Så hvis jeg holder inne den, og trykker på den, så kan vi ta og transfere de to. Og at du kan transfere flere ting om gangen, det må jeg innrømme er en svær positiv ting Pokémon Go har gjort. Nå er jeg også litt sen ute, for vi skal filme en sketsj på Nordic Screen med Trulls og Henrik. Jeg skal være der 16:15, og klokken er 48 nå. Så jeg er jo noen par minutter forsinket. Men det skal vel gå greit, synes jeg da. Så kan vi prøve å få denne horseen her da. Kom igjen da. Den er litt hisseverket. Men rett i hodet var det. Rett i hodet. Men der. Jeg må innrømme det at jeg gleder meg sykt til generasjon 2 kommer ut. Veldig, veldig. Den stakk av til jeg. Oi, se her du. Da har vi den lille katten, Mjatt. Eller hva den heter, i hele 130 CP. Der ville den ikke bli tatt, så den hoppet litt sånn crazy, ja. Slik. Så jeg må egentlig si at nei, det er ikke egentlig mye skal jeg si. Det er egentlig bare at jeg gleder meg nå sinnssykt til den oppdateringen. Forhåpentlig så kommer den i løpet av dagen, eller så kommer den i morgen. Jeg håper det. Jeg skal ta og sjekke litt ut på litt oppdateringssider, og så håper jeg på da, at den dukker opp da. Her er Drowsy i 460. 460, det er. Jeg har vært borte høyere Drowsy enn det, men ja. Det er ikke Drowsy jeg vil ha, det er jo gjerne de nye Pokémon som kommer. Hvor kult hadde ikke det vært? Hvis det legendariske Pokémon kommer, og så får en. Hæ? Det har vært helt rått. Se her du. Her er det litt grann Pidgey og eller var det Pidgey? Det var Spiro det. Det var Pidgey og Gastly og Niduran. Og så var det en Pokémon til, ikke jeg helt la merke til. Denne her blir litt kort, denne her videoen her. Men ikke vær redd, det kommer 10 minutters video etter hvert da. Hvertfall når generasjon 2 kommer. Så gjerne kommenter nede i kommentarfeltet hva du gleder deg mest til når du kommer til generasjon 2. Fordi det er alltid spennende å se hva andre gleder seg til. Her har man en Clefairy i hele 671 CP. Det er ganske bra, altså. Det må jeg innrømme. Det er nesten 700. Jeg tror jeg har hatt den oppi 800. Skal vi se, vi prøver igjen. Nå bruker ikke jeg noe Great Ball her, eller Raspberry, men det skal vel gå greit. Eller kanskje ikke. Nei da, den har sakket av den nå. Ok, da kan vi ta og avslutte litt med å gadde dette Pokéstoppe her da. Da fikk vi litt Great Ball og Pokeball og a Berry. Og det er også en Sidokær i 587. Så kaster den der. Kom igjen nå. Det der vil vi klare å ta. Kom igjen nå. Vær så snill. 1, 2, 3. Ja da. Nice. Da ser jeg at det er folk som kommer inn på kontoret. Så det er deilig det. Skal vi ta og avslutte denne her lille session her da. Så jeg håper dere likte denne Pokémon Go-videoen her, selv om den var kort. Hvis du gjorde ta og lik videoen, #tomopseplassi, kommenter nede i kommentarfeltet. Hvis det er noe å lure på, ikke glem å abonner hvis du ikke har gjort det, fordi det setter jeg stor pris på, pluss at du kan bli en del av Linselusene. Så snakkes vi. Ha det bra!